Strømsgodset, finspillende drammensere, er mer hemmet av den dårlige banen enn Vikinge. Er du enig i det? Ja, det er jeg jo selvsagt helt enig i. Altså, det skulle være forbudt å hente popstjerner som ødelegger fotballarenaene når vi er midt inne i tippeligaen. Det går jo ikke an. Altså, her er man vant til å spille på et nylig teppe på Marienlyst. De bytta det nå i sommer. Kunstgras. Og her på Vikingstadion har det vært bare fløyel før. De har ikke hatt gartner her. De har frisører. Så fint har gresset vært. Og nå ser det ikke ut i det hele tatt. Men det holder relativt brukbart, men det er ujevnt, og det hemmer da tempo, spesielt for Strømskose. Så de som sender inn meldinger om det, de har helt rett, David.